Hei. Yes, da har jeg fortalt frokost med Mr. Lee ifra, eller Mr. Petty ifra Double Fine og hans kone. Dette er da dag 2 på min konsoltur i Bergen. I går var en kjempebra dag. Møtte masse fine folk, masse folk som jeg har møtt for så vidt før, noen jeg ikke har møtt før. Middagen var veldig god, det så dere i går. Det var veldig god vin. Juremi har dratt nå. Vi har sovet i den senga her sammen. Planen nå er å planlegge hva jeg skal gjøre med reportasjen i morgen. Litt mer konkret hva jeg skal spørre om, hvordan jeg skal spørre det. Kanskje tenke litt hvordan klippinga skal foregå, så jeg kan planlegge filminga utifra det. Og så tror jeg egentlig vi skal gå på litt sightseeing. Det tror jeg er det. Time to leave the premises. Da har jeg googlet litt og se hva som er nærme der jeg er nå. Det jeg kommer frem til er at akvariet i Bergen er greit nærme. Så da skal jeg stikke dit, være superturist og se på fisker og ting. Jeg tror jeg fant det. Hei! Ok, beklager. Den her er til deg, mamma. Hei! Hva? Hei, buddy. My name is Fish, and I am happy. Happy McFish, Fish. Yes, da har vi vært på akvariet i Bergen. Det var sinnssykt mange pene dyr der. Ja. Jeg tørte å ta på en sjøstjerne, det ikke dårlig. Det veldig godt å ikke ha egentlig noen sånne spesifikke planer. Jeg kan bare gå rundt og gjøre som jeg vil. Så ja. Okay, Google. Bergen Game Collective. Here is Bergen Game Collective. Directions. 39 minutter. Challenge accepted. Da er jeg på plass på Bergen Game Collective, som overraskende nok er i Bergen. Her holder det til 4 selskaper jeg har fått beskjed om. Det er første gang jeg er det faktisk, så det er sykt spennende. Det er hyggelige folk her, ikke minst. Veldig velkommen gjeng, for å si det mildt. Hva er det? Nei, hva faen? Der er kisen, vet du. Der er kisen. Alle er Yes. Du er så jævla rockstar. Takk. Jeg skjønte hva du mener, du trenger å forklare vitsen din. Du er rockstar. Yes, da har vi vært på vi faktisk. Godeste Jan. På Twitch som Confusos snittig, eller bare Confusos? Jeg er bare Confusos. Confusos, da kan jeg linke det under egentlig, hvis dere har lyst til å se på det der. Det er latinsk for forvirret. Er det? Ja.
I did not know! Did not know! Nå skal vi på en sjappe som heter... Inside. Inside. Nå skal vi dit spise en eller fire burgere. Hæ? Finne et lokale vi kunne ha det stilen etter da. Det tok litt tid. Det falt sammen. Men jeg jobbet. Jeg prøvde. Det pleier vi ikke snakke. Nå vet du, vi må... Ja, du må ha en konsert. Men nå, vi så på skjermen i ett sekund, og du ser, se så mye som er. Shit! PlayStation 4! Feel the vibration! Det to motorer. Hvorfor ikke dette Game of the Year? Hei! Du ødelegger alle opptakene mine, men jeg klarer over det. Du ødelegger alt jeg har. Det er 100% din feil, og ingen andre feil. Yes, da har vi kommet oss på plass på Snowcan sin lanseringsfest, event/ting. Heigel med. Så nå som du faktisk er bedre om å si noe, så klarer du en kjeft. Hei! Nettet går vekk! Jeg lurer litt om jeg er fra... Sønn! Det broiler, ikke det? Det broiler! Right, like, there are a lot of companies that have demonstrated for us how you can, like, let data lead the picture, and then everything blows up, and it's all horrible. Da vi på Snowcastle sin lanseringsfest, slags lanseringsevent. Akkurat vært og hørt en time prating av Snowcan-teamet om hva de gjør her, og jeg blir egentlig bare mer og mer forelsket i det de driver med. Dagen har vært kjempebra. Nå skal vi mingle litt, drikke litt pils, drikke litt vin, kanskje, og møte folk jeg ikke har møtt på et år, faktisk. Akkurat omtrent et år, som jeg møtte på siste konsolkonferanse. Og dette her blir veldig bra. Jeg i veldig godt humør, og jeg koser meg masse. Dette her litt av stønn. En relativt tidlig kveld i kveld. Stikker tilbake til hotellet for å sjekke inn, fordi det har jeg ikke gjort enda. Så jeg skal sjekke inn, få meg en god natts søvn, tidlig opp i morgen for å filme litt. Endelig et sted med faktisk lys, det ikke dårlig. Hei. Da har jeg vært på litt sånn mingling etter Snowcan sin fest. Møtt veldig mange som jeg ikke har møtt på veldig lang tid. Det var fantastisk. God drikke. Nå jeg litt sliten, så nå drar jeg tilbake til hotellet. Skal sjekke inn der. Og prøve å skaffe meg en matbit på veien. Jeg har litt lyst på en liten kveldsmat. Veldig godt humør. Føler meg bra for i morgen. Skal planlegge litt før jeg legger meg, tror jeg. Hva jeg skal spørre folk om og tenke litt hvordan klippingen kommer til å bli og så videre. Folk har spurt meg litt om kanskje jeg gjennomfører, som veldig godt. Det godt å se at folk bryr seg. Hei! Skal vi sjekke inn på et rom satt opp under Mattis Delerud? Hva sa du nå nå igjen? Mattis Delerud. Ja, det var bare for en natte. Stemmer, ja. Det stemmer. I tredje etasje, 306. 306, ja? Ja, så jeg håper stokken på 7. Halv syv til klokken? Til ti. Til ti, ja. Perfekt. Vær så god. Tusen hjertelig takk. Lige med deg. Alright. Dag nummer to nærmer seg nå slutten. Dag nummer to nå slutt. Nå det å finne sengen. Den ikke så vanskelig å finne, fordi den rett bak meg her. Vi ses i morgen. I morgen blir det en kjempegod dag.